Ja, vi må stoppe der så nissehua er da. Det er noe som mister nisse. Er det noe som mister nisse, vil jeg si? Tove! Er det Tove? Lys i lavren. Ja, men så... Oi! Å, nei! Hysj! Kom her! Er det lubbenissene? Er det lubbenissene? Nei, det er menneske! Nei! Så små menneskene? Ja, har du sett så små mennesker før? Det var veldig rart. Ja, vi har jo på sove. Det er jo akkurat vi varmt her inne, og må vi gå nå? Ja, men må kanskje da. Men du, hørte du hvor fint de sang, eller? Var det fint som sang? Ja. Kanskje dere vil synge litt for oss også? Ja. Wow! Det var veldig fint. Ja, jeg tror ikke jeg har hørt finere. Det er nesten så fint at dere burde få lov til å få lavvånd tilbake. Ja, jeg tror nok da. Jeg tror vi skal komme oss hjemme, vel? Men vi kan ikke dra ut nisseluene våre. Nå har vi på oss menneskeluer. Ja, men hvor har de blitt da? Nei, jeg finner de ikke her inne. Vi mistet de jo når vi lekte med katthultnissen. Har dere tatt de? Er det en tyver? Jeg ser en nissehu. Kanskje jeg som mistet den i treet? Ja, jeg tror da. Kan vi få den tilbake igjen? Tusen takk! Det var godt! Se, men den andre... Hva er det med ei te? Er det den andre huden? Ja, hvor er vi da? Vi kan hjelpe deg! Kan du ikke da? Jeg liker en vondre nissen ditt. Nissefar, du må ta av de menneskehuene først. Nei. Nei. Det er altså fint med menneskehuet. Ok. Men har du, er din ikke din nissehue? Jeg vet ikke hvor han er. Jeg kan hjelpe deg. Hjelpe. Er han i skogen? Kanskje vi finner han på vei hjem? Med dusk. Jævla. Nå finner man sikkert på veien hjem. Å, ja! Tusen takk! Men, hvem er dere egentlig? Vildvettene. Er det Vildvettene? Ja. Det er Vildvettene. Vildvettene har vi hørt om. Ja. Du har gått det her til disse hundene, kan du passe på deg. Da kommer jeg til sa menneskelue og nisselue? Ja. Da var du veldig fin, Ismor. Tusen takk. Ok, tusen takk for hjelpen, Vildvettene. Da må dere oi, kose dere inn i lavvann. Skal vi si hva alle heter? Navnet for alle? Alle kan rope deg i kor? Ja. Ok? Så må alle rope navnet sitt i kor? Ja.